Ja, da må jeg jo først fortelle hvem jeg er. Dagny Sofie Aune, opprinnelig fra Alta, nabokommune til Kautokeino. Og min bakgrunn er jo da at jeg har gått på lærerskolen i Tromsø i 2 år. For vi som hadde gymnas, vi trengte bare å gå 2 år på lærerskolen. Og det må jeg jo si at det var en dårlig forberedelse til læreryrket. Det som vi lærte på lærerskolen i de 2 årene jeg gikk der, det var minimalt relevant til skolevirkeligheten når vi var ferdige og kom ut i arbeidet. Og at jeg søkte jobb i Kautokeino, det var egentlig grunnen var egentlig at faren min, han døde da jeg var ferdig, eller mens jeg gikk på lærerskolen siste året. Og da tenkte jeg at det hadde vært fint å jobbe nært Alta, men ikke i Alta. Det heter jo at det er vanskelig å bli profet i eget land, og jeg vet ikke om det var det som var den egentlige årsaken, men det føltes nært. Men jeg hadde jo ingen peiling på hva jeg egentlig kom til. Selv om jeg hadde vært i Kautokeino før. Jeg husker mora mi var ofte her. Hun var jo venninne med Nilo Isak sin kone, og Josefine. For hun var også sykepleier, og det var mora mi også. Så de hadde god kontakt. Og jeg var med henne av og til hit opp som jentunge. Jeg til og med tror jeg husker at vi var en gang i den kirka som var nede på Boronjarga etter krigen. Men det vet jeg ikke helt sikkert om jeg bare er blitt fortalt eller om jeg husker det. Men jeg var i hvert fall ofte her. Så det føltes ikke sånn skremmende. Men det var helt tydelig at jeg ante jo ikke hva jeg gikk til. Men det var sikkert ikke bare jeg som var i den situasjonen. For da jeg kom hit, så ble jeg jo tatt imot av hun Edel, hun var rektor på skolen. Og hun sa til meg, skoleordningen var jo sånn at det var såpass mange norsktalende barn her da, at det var en hel klasse hvor alle elevene var norsktalende, mer eller mindre i hvert fall. Og så var det en klasse med barn som hørte til kirkestedet, og så var det en 3. klasse med barn som hørte til reindrifta. Sånn var det ordnet den gangen, i 1969 når jeg kom hit. Og det var jo for så vidt praktisk, og det var noe sånn ordningen var. Så de elevene som jeg hadde, de kunne jo sikkert litt samisk, mange av dem. Det var faktisk en gutt, husker jeg, som var samiskspråklig, men mora ville absolutt at han skulle begynne i norsktalende klasse. For hun hadde opplevd hvor vanskelig det var for hun å ikke kunne norsk. Det var hennes mening. Så hun ville at han skulle begynne der, og det gjorde han. Og så fikk jeg jo også norsk i den andre 1. klassen. Og Edel mente til og med at jeg skulle være klassestyrer i den klassen også. Det var jo ikke særlig lurt. Men det ble nå sånn. Og jeg husker at jeg var totalt uforberedt på hvordan det egentlig var å være lærer. Selv om vi hadde hatt praksis da jeg gikk på lærerskolen. Det var jo ikke så mye praksis heller, men litt var det nå. Og når man da i tillegg kom i en sånn uvant situasjon, og språket var annerledes, og kulturen var annerledes. Det var totalt som å slenge seg ut på dypt vann, det må jeg virkelig si. Og jeg har mange ganger tenkt etterpå at ja, de elevene som jeg hadde, de lærte å lese alle sammen, men jeg vet ikke om det var min fortjeneste. Eller om de egentlig var så skolemotivert, og det gikk såpass bra likevel, at de lærte å lese, og de lærte å regne også, og vi hadde det veldig hyggelig i lag. Det hadde vi. Og jeg husker at foreldrene i Kautokeino, de var veldig positive. I hvert fall den foreldregruppa som jeg hadde. Jeg brukte jo å fære hjem til dem, det hadde jeg bestemt meg for, at jeg skulle fære hjem og besøke alle sammen. For den gangen var det liksom ikke noe arbeidstid som begrenset hjemmebesøk. Det har jeg inntrykk av at det er mer av den tankegangen nå enn det var da. Så jeg for hjem til alle sammen, og vi hadde det veldig hyggelig. Og det var fint å treffe foreldrene og ungene på deres hjemmebane. Ikke bare
på foreldremøtene, for der var det dårlig stelt mange ganger. Det var veldig ofte at det var nesten ikke foreldre som møtte opp på foreldremøtene. De var ikke så interessert i skolen. Det var en sånn nødvendighet som man måtte gjøre. Men det var ikke så mye å snakke om på de foreldremøtene, hadde jeg inntrykk av. Men å være hjemme hos dem, det var noe helt annet. Men jeg var jo lærer i noen andre klasser også, men jeg var liksom klassestyrer i den ene klassen, først og fremst, og litt i den andre da. For jeg og Edel, vi delte liksom på det, for hun var samisklæreren der. Og jeg må si at jeg skjønner ikke helt de lærerne som nå protesterer innbitt på å være klassestyrer. Kontaktlærer, som det heter nå for tida. For det er jo så mye arbeid, da må man færre på hjemmebesøk kanskje, man må ha møter med foreldrene. Det er så mye styr med å være kontaktlærer, men det styret synes jeg var absolutt verdt det. Men nå lærere har jeg inntrykk av at de vil helst være bare klasselærer, nei, timelærer. Og det synes jeg er litt rart, for å si det sånn. Men det var jo mye nytt, og det var jo, jeg husker at jeg måtte låne en bok. Jeg hadde en venninne som jobbet i Alta, og hun hadde skaffet seg en bok, for hun var også ny lærer, hvor det liksom stod fra dag til dag hva du kunne gjøre, og jeg måtte jo mer eller mindre se i den boka for å finne ut hvordan det her skulle gå. Så, men det gikk nå bra, tror jeg. De elevene trivdes nå, de kom på skolen hver dag, og det var ingen som gråt, og de fortalte masse hjemmefra, og sikkert masse fra skolen. Så jeg brukte å si til de foreldrene når jeg var der, at dere må ikke tro på alltid for ungene kommer hjem og forteller. For det er ikke sikkert det stemmer, og jeg skal heller ikke tro på alt de forteller hjemmefra. For barn i denne alderen, de kan jo finne på å si hva som helst. Og det gjorde de. Men det gikk jo egentlig bra. Men skolemotivasjonen i Kautokeino i den tida, den var nå så ymse, det må jeg jo si. Særlig blant gutta i reindrifta. Og gutta i det hele tatt, særlig litt større gutta. Og jeg husker en episode, det var en gutt som sa til meg, jeg hadde matematikk, eller regning heter det jo da. Jeg trodde han gikk i 5. eller 6. klassen. Sier han skjønner ikke hva han skal med denne matematikken, det er bare tull, han forstår ingenting av det. Så sier jeg, ja, men det er jo, du kan jo hende at du får bruk for litt regning når du blir voksen. Nei, det får han ikke bruk for. For han skal begynne å jobbe på slakteriet, og der er det sånn at når du slakter en rein, så setter du en strek, når det kommer en ny rein, setter du en ny strek, og når det er 5 rein som er slaktet, så setter du en strek på kryss. Så det er det han trenger å kunne. Nei, sier jeg til han, at jeg prøvde nå liksom å si at, ja, men hvis du får, når du skal få lønna di, kanskje du har lyst til å finne ut om det her er riktig eller ikke. Nei, det trengte han ikke, for det var ikke sånn. Det var bestandig rett, det var han helt sikker på. Så jeg har etterpå tenkt at det var ikke så rart om han sa akkurat det der. For de bøkene som, regnebøkene eller matematikkbøkene som var den gangen, de var jo beregnet på et helt annet elevgrunnlag enn det som var i Kautokeino. Altså togtider mellom Oslo og Drammen, og alt relaterte seg til et samfunn som var fremmed for de ungene som bodde her, de elevene som var her. Så selv om vi som var lærere prøvde nå, og ja, vi tar nå heller bussruta mellom Alta og Kautokeino for eksempel, eller prøvde å relatere det til deres hverdag her, så ble det jo likevel til at det var bøkene i stor grad som styrte opplegget. Og de bøkene var ikke beregnet på forhold i Kautokeino. Så det var ikke så rart om han sa akkurat det der. Men ellers var det jo ikke noe, det var ikke sånne forstyrrende elementer inn i skolehverdagen den gangen som det er nå, med for eksempel Snap og TikTok og smarttelefon, som elevene har med seg på skolen, og som de er veldig opptatt av ellers, når de ikke er på skolen. Nå er det jo et stort problem at elever mobber hverandre gjennom de her sosiale mediene som alle sammen har. Og alle sammen skal ha den siste moderne smarttelefonen,
Og det blir en sånn forstyrrende element, så jeg skjønner veldig godt at enkelte er begynt å tenke i den retningen at kanskje vi ikke skal ha telefonen med på skolen. Kanskje vi skal legge den igjen hjemme. Og det har jeg inntrykk av at de har prøvd her på skolen nå. Men jeg vet ikke hvor stor grad det lykkes, men jeg har nå hørt hos mine barnebarn at egentlig så skal de legge fra seg telefonen når de kommer, og det synes jeg er bra. Sånne forstyrrende elementer var det jo ikke her den gangen. Men selve motiveringen for å følge med og for å gjøre lekser og sånne ting, den var jo så ymse. Selvfølgelig fra elev til elev. Men etter hvert som tida gikk, så flyttet jo jeg også over på ungdomsskolen. Og der var det jo også elever, særlig gutter fra reindrifta, som helst ville slutte når de var ferdig konfirmert. For da syntes de ikke de hadde noe mer på skolen å gjøre, og foreldrene var ofte enige i det. Så det var jo mange som søkte om fritak, og det fikk de i de aller fleste tilfellene. Ellers så var jo kollegene på Kautokeino barneskolen når jeg kom hit, de var jo veldig vennlige og hyggelige, og jeg hadde ikke noe inntrykk av at vi som kom hit, som var norsktalende, eller som ikke var fra Kautokeino, at vi på en måte ikke var velkommen, eller at vi var måtte sitte i en krok for oss selv, sånn som vi hørte rykter om. Og jeg vil understreke at det var rykter fra Karasjok. Det var jo nesten et sånt læreropprør der, på grunn av at det ble veldig sterk motstand mot norsktalende lærere. Og flere av dem reiste jo derifra og slutta på skolen. Men sånn var det ikke i Kautokeino. Ikke hadde jeg det inntrykket i hvert fall. Så selv om vi var... Det var jo ikke så veldig mange fra Kautokeino heller som var lærer her i den tida. Anne Dagmar Birte Michaelsen, hun kom samtidig med meg, og hun var jo der hele tiden mens jeg var der. Men ellers så, og det var jo noen andre også selvfølgelig, Edel var rektor, men det var mange som kom utenifra. Men det var ikke så mange som ble her selvfølgelig. Det var mange som var her en stund, og så reiste de. Men det var ikke noe sånn ubehagelig stemning på lærerrommet, sånn som vi hørte at det var i Karasjok. Og det var jo bra for meg og for alle andre som var der. Eller så var det jo internat. Og da jeg begynte, så var det ofte sånn at vi ble tillagt internattjeneste i jobben. Og det betydde at vi skulle være på internatet og drive med aktiviteter eller med lekselesing. For de som bodde på internatet, de hadde kanskje obligatorisk lekselesing på skolen. Det betydde at de kom fra internatet etter at de hadde spist middag, bort på skolen, og så fant de frem bøkene sine og prøvde å gjøre lekser som de hadde fått. Og da kunne det jo være elever, da var det jo ikke de elevene som jeg var klassestyrer for. Det var jo sånn som bodde på internatet. For de elevene jeg hadde, de bodde jo alle sammen i bygda, og veldig mange av dem var jo barn fra Forsvaret og Bidjovag. Eller foreldrene jobbet enten i Forsvaret eller Bidjovag eller forskjellige plasser i bygda. Men de her som bodde på internatet kom jo fra rundt omkring. Men, og det var jo ikke alle som var så interessert i den lekselesingen. Og mange skulka den jo, kom ikke i det hele tatt. Men de som kom dit, de satt nå der og regnet og gjorde det de skulle gjøre. Så det var jo også en ny opplevelse for meg. Jeg hadde jo aldri hørt om at det fantes sånne ordninger i det hele tatt. Og det å være på internatet første året jeg var her, da bodde vi jo til og med på internatet. Vi som var nye lærere, vi hadde jo fått hybel på internatet. Så vi hadde jo de her internatungene på besøk nesten hele ettermiddagen og halve kvelden. Men vi ble jo godt kjent med dem, og det var jo litt artig det. Jeg synes ikke det var jo plagsomt enkelte ganger at det ble litt for mye. Men det var sånn det var. Ellers så var det jo, vi snakket jo jeg og du, Svein, om at tida har forandret seg, og blant annet så var det jo elever som røkte.
Eller det var ikke bare elever som røykte, det var lærere som røykte. Og de satt jo inne på lærerrommet og røykte først. Vi hadde jo, vi alle husker sikkert hvordan den gamle barneskolen var. Det var nesten en sånn utbygd der hvor det var lærerrom til å begynne med på barneskolen. Og der, det var ikke mange, men det var noen som røykte der. Og elevene på ungdomsskolen, jeg kan ikke huske at det var noen barneskoleelever akkurat som røykte, men det kan godt hende det var noen som gjorde det også. Men på ungdomsskolen var det jo helt vanlig at det var en sånn gjeng som gikk og gjemte seg bak hjørnet der ved skolekjøkkenet og stod der og røykte. Og da jeg flyttet over på ungdomsskolen, så var det lærerrommet organisert sånn at, at det var et lite kjøkken på innersiden. Først inne i lærerrommet var først, og så var det dør inn til et lite kjøkken, og der var det sofa, og der satt røykerne. Og du kan tenke deg hvordan det ble når det satt 4-5 stykker inne på det lille rommet og røykte. Det lukta røyk lang vei. Og jeg synes det var veldig ekkelt. Det kom en elev til meg en gang, for da hadde jeg fått funksjonen som rådgiver, og hadde et eget kontor inne på ungdomsskolen. Og da kom det en jente, veldig beskjeden, stille, snill, flink jente, og sier, vet du hva, det er så ekkelt. Den læreren som vi har i matematikk røyker, og når hun kommer bort til meg og skal hjelpe meg, så klarer jeg nesten ikke å tenke på noe av det som står i boka, for det lukter så røyk. Og da tenkte jeg at ja, det har hun sikkert rett i. For jeg husker mora mi sa til meg en gang, da jeg var elev, da hadde vi en vikar på Bosekopp barneskole. Hun var enda kona til rektor. Og det lukta forferdelig av henne. Og det fortalte jo selvfølgelig jeg hjemme, og syntes det var forferdelig. Og det husker jeg mora mi brukte å minne meg om. Må ikke begynne å røyke og røyke på skolen. For da blir det likedan med deg som det var den gangen. Så det var jo vanlig at voksne røykte, og jeg gjorde også det, men ikke på skolen. Jeg sluttet nå heldigvis for 50 år siden nesten. Men det var litt pinlig akkurat det der. Og når det da ble slutt på den røykingen, at man ikke fikk lov å røyke der, for det ble det jo etter hvert, så snek de seg jammen tutemenn inn på det der rommet på barneskolen. Det var sånt, vaktmesteren hadde en sånt rom hvor det var sånn fyrkjel. Og der satt de og røykte. Og selvfølgelig litt bedre var det jo, for de fikk jo litt luft når de gikk over fra barneskolen til ungdomsskolen, men stort sett så var det jo helt forkastelig. Jeg tror ikke det er sånn i dag i det hele tatt. Jeg tror ikke det er noen lærere som røyker på Kautokeino skole, og jeg tror heller ikke at det er noen elever som gjør det. Ikke i skoletida i hvert fall. Jeg håper i hvert fall. Så på den måten har verden gått fremover. Ellers så var det jo også sånn den gangen at de elevene som jeg hadde, de hadde ikke samisk undervisning. Fordi at det var sånn den gangen at opplæringsspråket for de norsktalende, det var norsk, og opplæringsspråket for de samisktalende var samisk. Og det var jo egentlig litt nytt. Og det var jo innført i Kautokeino som den første skolen som hadde det sånn. Det var ikke noe motstand i Kautokeino mot å innføre samisk som opplæringsspråk, sånn som det også var en del av i Karasjok. Men etter hvert så ble det jo endring på mønsterplan, og Kautokeino kommunestyre eller skolestyret gjorde et vedtak om at alle barn i Kautokeino, alle elevene skulle ha samisk. Men det kom jo for senere. Men det var jo ikke alt som var like populært på skolen, og det var jo denne joikinga. Det var jo forbudt, eller det var ikke riktig ord å si at det var forbudt, men det skulle man ikke gjøre. Og jeg gjorde jo ikke det, for jeg kunne jo ikke joike, men de fikk jo en lærer nede i Masi som het Løberg, tror jeg han het. Han var ivrig musiker, og da han begynte å fikk jo ungene i Masi til å joike, eller de joika, han underviste dem i musikk, og de hadde joik. Og der ble det skikkelig opprør blant foreldrene. Det der skulle de ikke ha noe ut av. Og det var det samme her. Det skulle ikke være noe joiking på skolen. Det var ikke bra. Men det var jo ikke så mye av det heller, men
når den nye mønsterplanen kom, så ble det på en måte, joiking ble en del av opplegget, planen. Så det forsvant på en måte ut med de gamle planene, uten at det ble gjort noe vedtak, tror jeg, i skolestyret, at nå er det lov å joike. Det bare ble sånn. Og det var jo egentlig veldig bra, for da ble det en liten motstand mot de som hadde vært veldig ivrige imot joiking. Det ble liksom bare borte. Det falt liksom inn i en naturlig del av skolen etter hvert. Og det var jo veldig bra. Syns nå jeg da, selv om det er sikkert noen i dag også som mener at det var feil. Så vi har forskjellige meninger om sånne ting, og det syns jeg jo er helt greit. Men sånn var det nå den gangen.